Alle vil til himmelen, av Veldsberten. En liten by i Flandern, 1943. Det er krig, og de to beste vennene Jeff drømmer om å bli helter. Jeffs søsteren drømmer bare om hverdå hans saksofonspill. Da guttene skal av gårde for å kjempe ved Østfronten, blir Jeff hindret av familien. En misforståelse fører allikevel til at han får heltestatus i den lille landsbyen. For å lese mer om boken, klikk linken under.